Velkommen. 3SM, Stian Stinaldo, 3SM-podden. I dag er jeg så heldig å endelig få lov til å oppleve bandet Underwing live. Og i dag så har jeg, som dere ser, fått besøk av Underwing. Selv om det ikke er vi som har fått besøk av, det er vi som har fått lov til å dra på besøk og være på konsert. Og temaet i dag tenkte jeg å prate litt om konsertet og video året 2020. Så starte bort på nyhjørnet, borti her. Hvordan synes du det har vært med 2020 og konserter og video og slik? Du, det har vært jævlig fucka. Året startet som alle andre år, med masse gigs. Og jeg rakk vel faktisk å spille her to ganger, før alt liksom begynte da. Og oppi alt det her så har ikke hatt så mye med video å gjøre egentlig, før de her gutta her dukket meg opp igjennom. Så det har vært utfordrende for alle egentlig. Vi har vel en drøst med avlyste gigs alle sammen og har måttet tilfalls oss, ikke sant? I dag er det bare eksempel på det. Ja. Så ja, vi kjører på selv om det ikke er det. Og du har vært med fra start? Nei, det har jeg ikke. Nei? Jeg var den forrige som ble tatt med. Ja. Men jeg har vært med et par år nå. Vi kjørte jo, vi skulle jo egentlig ut på turné i mars og april. Ja. Dagen før vi skulle reise på første konserten, da begynte mailene å tikke inn om at nei, det blir ikke noe. Så vi satt i to uker og bare ventet liksom, åh, blir det noe, kommer dette til å gå liksom. Og så dagen før vi skulle reise, det bare kollapset alt. Så det var ganske kjipt der og da. Så den første helgen så fant vi ut at vi prøver i hvert fall noen konserter, så da hadde vi vår første livestream for denne æren, kan du si. Litt mer provisorisk enn det blir i dag da. Ja, og så hopper vi videre til Joakim, vi har vært med fra start. Ja, det må. Så da har vi på rekka her med de tre eldste i bandet da. Og hvordan tenker du, Joakim, hvordan synes du det har vært med konserter og video? Nei, det var egentlig det samme som de andre sa, med konserter. Det startet bra på nyåret, så gikk alt i helvete. Så i forhold til video så har det ikke skjedd så mye. Gojira har slått ut mange kule live-videoer. Det har jeg sett på. Det er et pluss i hvert fall. Jeg har sett det. Ja, det er drittfett. Ja. Og du da, Njoto? Hva tenker du? Nei, holdt på å si, vi var jo kanskje, uten å være følekokke, en av de første i landet som hadde en livestream. Det var vel, var det 14. mars? Ja. For det var 12. det stengte ned, var det ikke? Da var den siste helgen med livestreams ja. I hvert fall. Ja. Det var to da etterpå. Ja, så det er ganske kjapt ute på den. Men etter det så, ja, vi har jo hatt litt alternativ konsert. Vi spilte konsert sammen med Last Wave og noen andre Secret Songwriters på en båt. Ute i Skagerrak-sjøen, holdt på å si. Det var nice. Det var veldig gøy, veldig alternativ. Og vi hadde ikke noe stage dive, men det var en Tobias Sten shoutout som hoppet fra båten og ut i vannet og kom svømmende bort til vår båt, bare for å få en øl. For en sigg og en øl. Dedication, bro! Din lille drittunge! Klipp deg for deg en jobb, sa han som har langt hår og arbeidsløs. Neida, men jeg holder på å si, vi prøver så godt vi kan i en veldig vanskelig tid å få ting gjort. Det har jo vært mye drama, men vi har jo spilt inn musikkvideo, det kan du snakke litt om. Ja, vi dro opp til Årdal, jeg tror det er en. Oppi landet. Ja, det er fordi vi vet ikke hvor det er. Så vi dro langt oppi der for å spille inn musikkvideo til House on Fire, som blir den neste låten vi skal gi ut da. Og det gikk i mye dugnad den helgen der, bygde sett og satt fyr på ting, og gjetet litt griser gjorde vi også, fordi at den hadde noen griser som rømte ut av innhegningen. Ja. Og ja, det var vel egentlig, det blir bare så jævlig bra. Det gjør det, det gjør det. Så vi har vært litt produktive under koronapandemien da, kan du si. Ja. Gjør så godt vi kan, men det blir ikke så mange gigs da, dessverre. Men i kveld, livestream, dritstoked for det.
Og det er vanskelig også å holde motivasjonsnivået oppe. Vi er jo vant til å ha liksom gigs og ha litt å gjøre og sånn. Så når alt plutselig stengte ned og det blir litt lengre tid imellom det skjer ting, så får man litt tid til å kjenne på litt ting. Og man blir gal, rett og slett. Jeg har slitt på motivasjonen for randen til å klikke, så skål! Ja, altså, man har jo alltid hatt noe konkret med jobbet frem mot, liksom, om det har vært en konsert eller en utgivelse, og hva enn det er, så har vi på en måte alltid hatt noe veldig konkret, sånn, ok, det jobber man frem mot, det skjer da. Denne perioden så har vi ikke hatt det, så det har blitt litt sånn, ja, jeg vet ikke, rart. Mutt. Ja, men det er jo litt sånn, jeg tenker jo litt sånn, egentlig som ganske mange andre jo har sagt, at verden må egentlig tenke med nye øyne, for dette er en situasjon verden ikke har sett magen til etter teknologirevolusjonen, og i forhold til hva covid og korona, hvordan det påvirker så mange lag og samfunn og økonomi og alt mulig. Så det er klart at det er jo nytt for oss alle. Hvis jeg da starter med å spørre her, hva banker hjertet ditt for? Musikk. Det må bli musikk, ja. Lyd. Ja, det blir den enkle veien, men det er musikk. Musikk, familie, gitar og en god pils. Isbjørn! Ja, ja, ja. Nei, men det er fantastisk. Jeg tenker, hvordan ser dere på dette året som et læreår i forhold til det å lære å håndtere usikkerhetsmomentet, det med å leve i den der uvissheten som covid har gjort for egentlig alle? For min del så er det, jeg er jo nettstudent nå, holdt på å si. Så, og jeg har jo vært mer eller mindre arbeidsledig i noen år. Så for min del så har ikke hverdagen blitt så sykt forandret, men jeg blir jo påvirket av restriksjonene, ikke sant? Uavhengig av om jeg merker det på andre områder. Det har vært tungt da, og jeg har egentlig aldri fulgt med noe mer på nyhetene sånn opp igjennom, men i denne perioden her så har jeg fått med meg nyhetene nesten hver dag. Jeg synes det er interessant å se hvordan ting blir håndtert da, og hvordan det ikke blir håndtert. Jeg synes det er nesten som å se på et reality show nå, på nyhetene. Og så har du det presidentvalget, ikke sant, og som bare er fullstendig latterlig å følge med på. Så oppi alt det har egentlig vært veldig interessant, samtidig som det har vært veldig destruktivt for vår musikalske karriere, da. Det har det. Så det er pros and cons. Det er gøy å følge med på, men det er også jævlig at det skjer. Det oppleves destruktivt, men i det lange løpet så tror jeg kanskje egentlig at det er bra. Vi kommer ut sterkere, jo ikke? For vår del, eller for min del i hvert fall, så kjenner jeg det at det gikk veldig fort før, og man fikk liksom aldri tid til å stoppe opp og tenke litt over hva man driver med, da. Men jeg trodde at kanskje det skulle gå, at motivasjonen skulle gå litt til helvete, når jeg fikk kjent litt på hva man gjorde, og hvor det gikk hen, og sånne ting. Men det har egentlig skjedd det motsatte nå, og det er at i en tid hvor ting virker som det betyr kanskje ikke så mye, så betyr det mer. Det er litt sånn, har det med venn og sånn. Ta litt for gitt i perioder, og så innser en hva for en gjeng vi er da, og da den tilhørigheten vi har til hverandre, det er ikke du da, Joachim. Ja, fordi der kan du godt poengtere noe, fordi at, som jeg startet med å si i sted, som var på enden her borte, han var nyest. Ja. Jeg har ikke ordentlig kommet inn i band ordentlig enda, eller hva? Nei, altså sånn Undering og Facebook og video og alt det her, så har vi egentlig bare, alle vet vel her lokalt at det er med egentlig, for det er ikke noen sånne offisielle greier da. Men det som er litt funnig opp i alt det her som vi snakker om i dag, og det å tilpasse seg denne nye situasjonen vi er i og sånn, er jo det at hadde det ikke vært for epidemien, så hadde det aldri hatt mulighet til å begynne Undering. Jeg har jo vært musiker, altså jobbet som musiker her i lokalt for flere band, ikke sant? Og har jo alltid levd usikkerheten, for jeg jobber offshore. Så har jo alltid takket ja til gig, så har jeg aldri visst om jeg er hjemme, ikke sant? Og på grunn av at ting ble som det ble, så fikk jeg, på grunn av det her jævla pandemiopplegget, så fikk jeg mulighet til å jobbe hjemme. Da er det også mulighet til å liksom ta jobben med Undering, da. Det krever jo mye tid og sæde. Spesielt det siste, det var det han som sa. Ja, han er jævlig dyr i drift, han her. Jeg koster litt, men det får du igjen. Det ser du på skatteleggningen, absolutt. Bare gjerne isbjørn, så går det bra. Ja, og så å tenke på at vi spilte for 200 mennesker i sommer da, ja, på
på toppen av byen her, på Munken Kultursenter. Det er litt surrealistisk. Det er surrealistisk. 200 stykk og et helvetes liv. Da kan du begynne å snakke om det at man glemmer litt å sette pris på ting, altså. For en sånn energi som vi hadde den dagen der, og publikum hadde den dagen der. Det var helt vilt. Det blir lenge til neste gang, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Vi holdt i, altså publikum holdt jo ikke restriksjonene, det var så bra at de... Klart de, det var. Nei, det går ikke an. Det går ikke an å, går ikke an å holde med den The Wings spiller opp til introspektiv dans. Han knadde jo brystvortene mine. Ja, ja. Nei, det er jo ikke en gitarsolo, noe som er ganske... Skal du ha helt ut av planen din? Du må spise ro. Du trenger ikke mer sjokolade. Du må spare litt også. Se, han har spist hele jævla sjokoladen da. Fy faen, Joachim. Nei, men nei. Du har ikke gått av det her, Joachim. Ok, hvor var vi? Nei, hvor var vi? Nei, altså, vi er jo... Vi gjør oss klar. Vi sitter her og har en liten 3SM-podcast før konsert. Du har lyd og sånn da. Jeg ser ikke noe som går opp og ned der borte, men... Nei, det er litt lenger nedi der. Åja, vel, ja, ok. Det er sånn... Hvis du har lyst til å se... Fordi at jeg ser jo, og hører jo, det er jo veldig spennende. Ah, det var, der var den! Det var bare ikke mulig å se grafen. Men, ah, okay, men så, jo da, jeg har hørt Joachim spise mye sjokolade, og jeg hører alt, så det er god stemning. Hvordan tenker dere på den sosiale og psykiske delen med det å ikke få lov til å spille konsert og video på den måten som man har gjort før 2020. Magnus? Nei, men jeg tenker litt på det, da. Ja, det er jo vanskelig, da, for vi vil jo på en måte stille opp og levere det vi vet vi er gode på, det vi brenner for, på den måten vi er mest komfortable med. Det kan vi ikke gjøre nå, så det er... Å si, der er litt av sånn... Spis. Jo, jeg måtte få tilbake sjokoladen. Jo, nei, det er veldig rart. Jeg jobber jo på Club Sjølok, og vi har pleid og hatt mye konserter. Vi har spilt der mange ganger, og da har det liksom vært... Det har ikke gått an å klemme flere folk inn gjennom de dørene der, liksom. Og nå er det nesten tomme lokaler overalt, og det er veldig sært. Til og med når det er konsert og det er utsolgt, så er det ganske tynt i rommet som regel. Og det er veldig rart, altså. Det er en tilpassning. Når du er vant med det trykket og den energien og temperaturen, og svette og kroppslukt og spytt og alt mulig, det er vanskelig å avvende seg med det. Ja. Men vi må jo bare. Ja, det er... Altså, jeg tror sånn... Over det hele så tror jeg det... Restriksjonen og alle de tiltakene som gjør jo... Det er jo ikke bare bra det heller, liksom. Så jeg kjenner jo litt på det... Sånn, jeg bor jo alene, det er ikke det at jeg vil bo med noen, men... Det har vi prøvd før. Det har vi prøvd før, det går ikke. Men jeg kjenner veldig på den der isolasjonsfølelsen da, når man sitter hjemme alene og sånn, og det hjelper veldig å komme ut og møte gutta til den faste øvningen man har en gang i uka og sånn. Hvis man har noe som holder en litt i rutine og også sosialt, så tror jeg man er liksom good da, hvis man har noen rundt seg og sånn, men... Det kan føles ut som man er alene noen ganger, når det er sånn som det er nå. Sander å klemme folk og ikke ta den der «Åh, vi får ta en sånn, men fuck det greiene der». Hvorfor sier alle det? Alle ja, det skjønner faen ikke heller. Vi får ta en sånn, men det gjør det enda kleinere. Ja, jo, men jeg tror det er fordi egentlig så har de lyst å slikke på gjekslene og mandlene dine, men de må nøye seg med her. Sånn, da får vi bare ta den da, ikke sant? Du trenger ikke si det hver gang, vi får ta en sånn, nei. Nei, for det gjør det så jævlig kleinere. Ja, men, det bare gjør det liksom, men, og kreft og bump. Men der er det egentlig en sånn ting jeg vil ta sånn der lærte ut på skolen, ta hånda opp og så ta en sånn en. Der har jeg egentlig begynt å så satt et lite spørsmålstegn. Er ikke dette egentlig litt mot sin hensikt å ta albu til albu hvis folk skal nyse i sin egen albu? Eller er det bare med som tenker at den er litt korte? Tanken med det er vel at holdt på å si, det er ikke så ofte du stikker albuen i trynet, mens hånda di, du kan, altså om du klør i skjegget, eller hva enn det er, så tar du, jo, men den er ikke i trynet, sant? Men du, med neven så tar du deg ofte i trynet. Du tar deg aldri i trynet med albuen. Du må hilse på albuen. Hvis du nyser i den?
Hvis du super fleksibel, så kan du faktisk... Du nyser inn i albuen, du har kontakt med utsida. Hvor ofte har du den utsida av albuen? Nei, men sånn kan du gjøre, ja. Det var egentlig det jeg skulle si. Var det det du skulle si? Ja, det var egentlig akkurat det jeg skulle si. Klarer du å slikke på utsida av albuen din? Nei, det klarer du ikke. Da blir du ikke smittet. Det er noen som klarer det. Ja, men da får de la være å slikke seg på utsida av albuen. Men det, så får du si det til dem. Det er ikke verre med. Her i Arendal så er det jo mange albuer som havner i trynet på folk også. Det tenkte jeg ikke over. Du, velkommen til Arendal! Det er derfor det er smitteutbrudd her nå. Det ble jo litt av en podcast, det var ikke sånn der banke på det vi skulle ha. Men greit. Det er peace and love, det er nemlig det. Vi er ikke voldelige. Det er godt, veldig godt å høre. Jeg tenker jo... Tre beste tips, fysisk, psykisk, sosialt, fra hver enkelt. Jeg kan starte. Mitt beste tips fysisk er gå 5 minutter hver dag. Hold deg i bevegelse. Gjør et eller annet. 10 push-up, whatever. 1 push-up. Psykisk. Tenk positive tanker. Si positive ord. Gjør positive handlinger. Og det er det positive som gror. Og sosialt. Prøv å ringe noen du ikke har snakket med på lenge, eller ta kontakt med besteforeldre eller foreldre, eller whatever floats your boat. Og aldri gi opp, fordi du er elsket. Det var eksempel på de tre blåste igjennom. Blir det jævlig kleint det vi skal gjøre? Nå kommer du der, som, åh, hvordan skal vi? Nei da. Fysisk? Fysisk. Tøy ut, strekk på musklene deres, hvis ikke så ender det opp som meg, og ikke kan bøye deg ned til knæret med armene en gang. Ta så vis alle sammen hvordan du... Har? Ja, jeg sa... Kommer ikke lenger ned... Her stopper det, jeg ser det kanskje ikke. Ja, altså, til knærene, ja. Nå gjør Steffen deg til skam her. Ja, det er greit. Men gjør det, for at hvis ikke så... Men bøyer tøy fysisk, den er fin. Bøyer tøy fysisk, for det, ja, det, hvis ikke så blir det jævlig. Så psykisk så vil jeg si vær objektiv til hva du tenker i en tid som det her, for det at det kommer mange mørke tanker. Og det er viktig også å se det litt fra utsida, så du ikke personifiserer det med det. Sosialt, hvis du er ute og går en tur, smil til de du går forbi, si hei, selv om du ikke sier hei tilbake. Bare gjør det, liksom. Det hjelper for deg selv. Do it. That's my 3 cents. Ja. Fysisk. Ikke spis en hel sjokolade i en sitting. Det er ikke bra for kroppen din. 5 om dagen med frukt og grønt. Kommer langt med det. Psykisk. Ikke vær for streng med deg selv. Husk at alle rundt deg også går gjennom drit, ta hensyn til at de også har en psyke. Og i en god kommunikasjon så finner du ut hvordan den andre tenker, og du kan tilrettelegge deg litt smart. Så ikke bare kjør på, men ta litt hensyn også. Til det sosiale, jeg er veldig enig med det du sa. Et smil kommer du jævlig langt med. Det er en mangelvare i dagens samfunn. Du kan faktisk redde et liv bare med å smile til noen. Men ta vare på vennene dine, uansett hva som skjer. Om det skjer noe dumt, om det skjer noe bra, vær der for dem. Ta hensyn, og gode venner finner man faen ikke rundt hver en sving, altså. Det er mine 3 cents. You okay? Hva har du skulle si for noe? Beste tips, fysisk, psykisk og sosialt. Ok. Fysisk. Da når mannen snakker, nå må dere vente på tur. Ok. Jogg, det er sunt. Og psykisk, vær grei med hverandre. Og sosialt, vær også grei med hverandre. Se han som ikke er grei med oss. Ja, men det... Jeg synes det er fint. Joakim må få lov til å ha sine. Ja. Ja. Jeg smiler til deg, Joakim. Så sier jeg hei. Hei. Ja? Ja, fysisk, jeg er veldig enig med deg. Gå. Hvis du skal ha en plass, gå i stedet for å ta buss eller kjøre hvis det er mulig. Jeg spasere til jobb, jeg synes det har gjort veldig godt, spesielt i denne perioden. Psykisk. Altså, hvis du er på butikken, eller hvis du imot all formodning skal ta bussen, du er på vei over veien og en bil stopper for deg,
vink til dem, smil, si takk, sånne ting som det. Det gjør dagen deres bedre, og det gjør også din egen dag bedre. Sosialt, ta de mulighetene en får. Hvis en har muligheten til å se noen en er glad i, eller ikke har sett på en stund, eller vil tilbringe tid med, ta den muligheten, for vi får ikke så mange av dem nå. Ja, flott, takk. Og sist, men ikke minst. Fysisk og psykisk, hold deg aktivitet. På jobb, utenfor jobb. Ut og gå, gjør noe, ut i skauen en tur igjen og spille en Pink Floyd-skive. Det er bra for huet. Sosialt, gjør mye ut av de små greiene som vi har tilgang på nå, liksom. Taco med familien, inviter en venn. Ring noen du ikke har sett på en stund eller noe. Faen, online gaming. Altså, det har i hvert fall gått jævlig opp for min del, etter dette har kommet. Ja, men det fett, du får kontakt med folk du ikke har sett på lenge. Masse rart. PUBG... Hæ, du gamer PUBG du også, ja? Faen, hva sånn gamer! Call of Duty, CS... Og så er det jo bare å spille en hel jævla haug med gitar, kids. For det er det som er fett. Drit i de andre instrumentene. Gå på BE når du er 70. Det er bra for huet. Ok, det var min presens. Jeg blir litt høy på seg selv, jeg har for mye gitar da, det er verdt å merke. Kan bli høy på andre ting også. Det er fett å bli høy på seg selv. Jeg synes det var fantastisk. Jeg vil jo gjerne høre yndlingsspørsmålet mitt fra hver enkelt, og det begynner med det vi avslutter. Hva er meningen med livet? Ha det greit. Ha det greit, ok. Enkelt og greit. Tilføre så mye godt til verden som mulig. Ok. Gjør hva man vil. Ok. Litt kontrast. Okay. Som jeg sa sist vi hadde podd, meningen med livet er subjektiv. Ok, ja. Ja. Å dø? Er meningen med livet å dø? Mm. Ok, ja, den synes jeg var litt dyster, men den er jo... Den minner meg nok dessverre litt mye om en person som betyr mye for meg i mitt liv, som sa til meg at du må ingenting her i livet, Stian. Annet enn å dø, og det må vi alle, og vi vet ikke når det skjer. Men bortsett ifra den, så pleier jo jeg å vri den litt om, og så si at du må ingenting annet enn å leve hver eneste dag du er så heldig å få lov til å våkne av senga. Ja. Ergo, som en Jotto, subjektiv. Jeg hadde egentlig litt lyst til å flippe på det Magnus sa, at hensikten med døden er å leve først. Ja, ja. Egentlig. Ja. Poenget er jo det at ingenting har noe å si, men det kan være en negativ ting, eller så kan det være en positiv ting, og det velger du selv. Sett opp, så gjør hva du vil. Ta det greit. Gjør hva du vil, ta hensyn til andre, vask deg i fua. Kjør debatt! Nei, nå skal vi ikke ha debatt, nå skal vi ha den fantastiske outro. Nå skal vi bare se om vi får spilt den her. Sjekk ut Underwing på Facebook, vi er på sosiale medier, vi er på Spotify, vi er på Bandcamp, vi har egen nettside, underwing.band, underwingband.com. Ja. Ja. Vi gønner på. Ny låt snart. House on Fire. Kjør da! Kommer snart. Hvis det er det du vil. Ja, det er fantastisk. Da må vi høre outro, så vi sier bare zen. Zen. Hjertelig takk. Elsker du også.